Velkommen tilbake til Hønefoss, til Aka Arena og til de andre 45 minutter av dette uhyre viktige oppgjøret når det gjelder å overleve I Obos-ligaen 2015. 0-0 etter de første 45. Ingen forandringer på laga fra start av I andre omgang. For Hønefoss så det tre poeng og ingenting annet som gjelder nå. Både I denne kampen og I flere av de gjenværende fire etter I dag. Det mot Høgg, det mot Sogndal, det mot Kristiansund og det mot Åsane. For Follos del så det selvsagt hyggelig og vel så det med tre poeng også. Men ett akseptabelt. De fire poeng over den magiske streken, sånn som det ser ut akkurat nå. Med sine 30 poeng, så de på tiendeplass. 30 poeng også Åsane og Bryne. Bærum på første nedrykksplass har 26 poeng. Men kan komme opp I 29 poeng I løpet av morgendagen Bærum. De skal da møte Fredrikstad. Så det absolutt på ingen måte trygt for Follo heller. For Hønefoss så det ikke bekmørkt ut, så mørkesvart I alle fall. Det aggressivt her fra Morten Hestad, så aggressivt at dommer Alsen sier at det blir gult kort til sørlendingen. Forteller litt om vilja I hvert fall I Morten Hestad og Hønefoss-laget. Og de spilte absolutt på seg tro på at dette var mulig I løpet av den andre halvdelen av første omgangen. De ser I lufta der for Ugonna Aniora. Kristian Bvami, nummer 10 på ryggen. Han trukket mer inn I banen nå her I andre gang tydeligvis. Vestfatten ut på venstre kanten. Så det bygger Eda. Banen var på vei mot et eller annet, men ble stoppet I sin ferd fra foten til Kevin Byggre. Fortsetter med sin aggressive forsjekking høyt oppe nå, Hønefoss. Gunnar Skarsfjord holder fortsatt den stille posisjonen nede på Hønefoss-benken. Mens Frode Birkeland mer aktiv. Thomas Båtnes Bråten og 16 år gamle Kristoffer Hai her. Har etter hvert meget god kontroll I de bakre rekka hos Hønefoss. Skal vi at de kjører med veldig offensive sidebekka Hønefoss også nå. Her har vi Kristoffer Lindqvist som med langt fremme og Sigurd Svensen på motsatt side likedan kom mer og mer med I det offensive spillet utover I første omgangen spesielt Svensen men for så vidt også Lindqvist som var godt involvert på slutten av første omgangen. Svak berøring av
William Warshaw. Fra Hestad til Aniora. Ygre kommer ned og møter. Får vi se bra med lagkamerater fremover også nå, Hønefoss. Og så er det Ås som får muligheten, og der står det i kø da, Ygre! Se på alt det var til slutt! Det er Kenneth Ygre som gir Hønefoss nytt håp og tro på at det skal faktisk være et liv der fremme. Hadde en lignende mulighet også i første omgang, Kevin Ygre. Da satt han den utenfor stolpen. Nå greier han å sette den innenfor. Vi kommer litt for sent inn i det her. Vi ser at det er bare jubel vi får med oss. Men målet er i alle fall der. Kevin Ygre i det 50. minutt. 1-0 til Hønefoss. Og der man trodde at det hele var over, så tennes det nå et bitte lite håp igjen på Ringerike. Og veldig overraskende er kanskje ikke dette her heller, etter det vi så i andre halvdel av første omgangen, der Hønefoss ble bedre og bedre, fikk mer og mer tro på det, fikk avslutninger som utfordret Follo-forsvaret. Og Follo greide ikke å opprettholde sitt ambisiøse passningsspill. Aggressiviteten og troa på det kom mer og mer inn i Hønefoss spillet. Prøver inn nok en gang, og det sitter for andre gang på bare noen få minutter. Det er det Fitim Kastrati da fra venstrekanten som øker ledelsen til 2-0 for Hønefoss. En flott dragning, og så et nydelig herrebeinskudd. Og det er nok Fitim Kastrati som er mann bak et utvidet håp for Hønefoss. Da er de altså oppe på 24 poeng, er fortsatt sist på tabellen. Men nå A-poeng med Nest Sotra. Et poeng bak Levanger. To poeng bak Bærum. Og fem poeng opp til trygg plass. Der akkurat Follo ligger akkurat nå. Virkelig fyr dette her nå i starten av andre omgangen. Først altså Kevin Ygre. Og så Fitim Kastrati i løpet av et par minutter. Og da skal Hans-Erik Eriksen og kompani på Follobenken tenke gode og dype tanker. For å komme tilbake i denne kampen. Robin Rask på skudd og kanskje. Nei, litt for ambisiøst det. Bitt seg fast med mye folk i alle fall der oppe nå. Christian Vami ute på kanten igjen. Men nå har Kristoffer Haie kompani i de bakre rekka hos Hønefoss tro på at de kan gjøre hva som helst. Vinne hva som helst av duella. Og gjør det også. Fosseberget
bak Jonathan Rashid. Gir godt lyd fra seg akkurat nå. Har vært et år med voldsomt med motgang for Hønefoss. Som vi sa til Rune Skarstor da vi pratet med ham i går, så det er et godt tegn at vi skal ta turen til Hønefoss og kommentere. Da var det en gang tidligere i år mot Jerv. Da ble det tre poeng da også. Laget oppe på offside der ute på høyre kanten. Og kaptein Jens Skogmo som har tatt løpeturen helt opp fra sin høyre bekkposisjon. Så har Ranheim snudd det hele i Trondheim og gått opp til 2-1 ledelse mot Levanger. Det er for så vidt også godt nytt for både Follo og Hønefoss. Levanger er nå nede på samme poengsum som Hønefoss og Nest Sotra. Alle de tre lagene er nå nede på 24 poeng. Bærum 26. Og så da 5 poeng opp for Hønefoss sin del da, til Follo på 29. Så det som var kålmørkt før det hele startet, det er nå bare mørkt. Så det er liksom litt noen sjateringer i mørket nå for Hønefoss sin del. Men motstanden altså, Hødd borte, Sogndal hjemme, Kristiansund borte og Åsane hjemme i de fire siste kampene. Det er ikke akkurat 12 poeng som er bare å gå og hente. Men tro kan som kjent flytte fjell og mye annet rart. Og om en og halv uke når Hønefoss da med eventuelt 3 poeng i bagasjen herfra tar turen til Ulsteinvik neste onsdag, den 14. Det er grunn i Obosligaen den neste. Halvparten av kampen spilles på søndag, og så halvparten onsdagen etterpå. Follo møter blant annet Åsane førstkommende søndag hjemme på Ski. Men så er det altså vente i 3 dager med å ta imot Hønefoss. Alexander Ruud Tveter prøver å finne vestkanten uten suksess. Borså som ikke er helt heldig der ute. Nå får Hønefoss å ikke bli redde i hodet, men prøve å fortsette den offensive, aggressive måten sin å spille fotball på, som har vært så suksessrik i en halvtimes tid nå. Simonsen er det som skjærer av Bygre. I tippeligaen så har Molde gått opp til 3-0 over Tromsø. Ser mørkere og mørkere ut for Tromsøs del. Noen Beck som har skåret for Molde, nemlig Per Egil Flo. Og Bygre med en svær mulighet her til å triple det hele for Hønefoss, men avslutningen er ikke god nok. Så det blir lett for Jonathan Rashid. Vi ser om vi har trykt tidsnok på knappen her nå da.
litt for sent inn. Jeg ser bare at Jonathan Rashid har full kontroll på det hele. Viking leder fortsatt bare med ett mål gjennom mot Lillestrøm. Ålesund ligger under med ett mål for Sandefjord. Jerv ligger fortsatt to mål over på Jæren mot Bryne. Mens altså Ranheim har snudd og leder med 2-1 hjemme mot Levanger. Første kvarteret unnagjort på Aker Arena av andre omgangen. Et kvarter som har vært lykkelig for Hønefoss ballklubb. Med to raske mål av Kevin Bygri og Fitim Kastrati. Sett masse folk i oppvarming nå, Hans Erik Eriksen. Vestvatten mot Aniora. Nigerianeren med fortid i Haugesund. Hadde kontroll, men ga den fra seg til Vami. Men Hønefoss forsvarer for rydda opp. Frispark mot Warshaw og Hønefoss. Så er det Nisim Nemnishi, som ikke har den gode oversikten i forsvaret. Nå står Vestvatten ut til nytt innkast for Hønefoss. Halvtimen igjen på AK Arena. 2-0 til Hønefoss. Kristian Aas. Og så med det misforståelse mellom Kristian Aas og Kristoffer Lindqvist. Veldig godt innledningsvis for Forholm Follos del når det gjaldt passningsspill. Gjør på ingen måte det lenger. Så vidt å redde deg ned Øystein Vestvatten. Prøve raskt som en blind passning uten å lykkes. Warshaw og Bygri er klar der inne. Der ligger Warshaw. Men det er ikke godt nok. Godt nok, og Robin Rask kan sette kjapt i gang. Akinyemi har folk både til høyre og venstre. Akinyemi bruker ut Tveter å invitere, men der er Kristoffer Hai og Rydå. Kristian Bwami. Så er det veldig trangt her da. Og det er masse hvite og svarte mellom målstreken og ballen. Nå kommer seg ut og rundt på kanten. Follo. Midta er det for trangt. Kristian Bwami. Presser det inn i midta igjen. Det ender med avslutning fra langt hold. Nå applauderes av Frode Birkeland på benken hos Hønefoss. Akkurat dette her de ønsker
at avslutningen skal komme fra langt hold. Og for første gang så også Rune Skarsfjord ute på sin linja med tommelen opp. Han er nok godt fornøyd med det han har sett fra cirka halvveis I første omgang og frem til nå, Rune Skarsfjord. Og så viser autoritet ute på kunstgresset her på Hønefoss. Han tilbake til amerikaner og skuddhold nå. Prøver å løfte inn til Hestad I stedet. Hvis det klart for det første forlobyttet, skal vi se hva Rud Tveter og kompani får til før det byttet kommer. Rask fyller på. Prøver å finne Skogmo der ute. Men det ender med hjørnespark da til Follo. Og det Didrik Serieva som skal ut og inn skal svenske Admir Barjovic. Med nummer 18 på ryggen. Sereba god innledningsvis, men har forsvunnet mer og mer ut av det. Sigurd Svensen, først på den. Vestvatten ser etter de gode løsningene, men det alt for trangt der inne I midta. Robin Rask skyter fra langt hold. Nok en gang akkurat det Hønefoss vil at de skal gjøre. Lett for Tarjei å se om en oss. Bryne har redusert til 1-2 mot Jerv. Bjørnar Holmvik den returnerte som har skåret på Jæren og så har det et nytt bra skuddforsøk fra Jan Toll William Warshaw var det som sendte skuddet like utenfor den høyre stolpen til Jonathan Rashid. Halvspilt, andre omgang. Fortsatt bare de to målene som kom I løpet av knappe to minutter ved Kevin Bygré og Fitim Kastrati. Her Bygré igjen. Spiller fornuftig I støtte. Hadde med seg alt for få fremover. Begynner å bli litt I hermetegn feige I Hønefoss. Litt tidlig det. Kristian Aas kan utfordre. Spiller heller over på venstre. Og det en bra mulighet igjen. Denne gangen fra venstrebekk. Fra venstrebekk Sigurd Svensen som har tatt stadig flere offensive initiativ. Oi, oi, oi! Det en stor mulighet her. Ja, vi ser at dommer Alsen har blåst frispark mot Fitim Kastrati. Kan ikke helt se hva Kastrati gjorde gærent, men blåst det nå I alle fall. Og så det Kastrati som har gått over henne også. Da benytter Eriksen og Co. muligheten til å gi en del nye instruksjoner. Halvar Simonsen
blant annet her ute på sidelinja og får, får instruksjoner av assistenttrener Anders Særvoll. Vi håper at Kastrati med så store skadeproblem over lang tid ikke får noe alvorlig å bale med på beina igjen, forhåpentligvis I gang. Kjapt fikk inn Kastrati. Ser ikke ut til at han må av. Gjøres klar til nok et bytte også på Follow. Halvor Stormoen Raddum har tatt av seg. Midtbanespiller. Svensen vinner stadig nye dueller. Gustav Plaus på AK Arena har ikke vært alt for mye av det I 2015. Der han I gang igjen da, Fitim Kastrati. Skal ha et veldig fint mål også. Og Bygri på grensa og over den. Offside. Misil Memishi venstrebekken har gått av og Stormoen Raddum har kommet inn vi ser hva det betyr av ombygging av strukturen til Fogoda med muligens om til trebeks rekke ser det ut som en styrking av midtbaneleddet Skogmo, Mjønner og Simonsen dekker opp større rom nå I bekkrekka. Ja, Raddum, Stormoen Raddum har en plass der bake. Det betyr vel kanskje at Mjønner har blitt flyttet lenger opp. Så sa speaker her på AK Arena til 838 betalende på plass her I dag. De aller aller fleste av de selvsagt godt fornøyde med både resultatet, sånn som det står seg akkurat nå, og det de har sett av Hønefoss innsats og spill etter det første kvarteret 20 minutter. I alle fall. Alvar Simonsen og Stormoen Raddum. Utgjør bekkerekka, mens Skogmo har definitivt fått en mer offensiv jobb. Spiller på ingen måte høyrebekk lenger Jens Skogmo. Mjønner, Simonsen og Stormoen Raddum er altså bekkerekka. Og knapt nok det Stormoen Raddum ligger også foran der, så det ikke noe mer enn to som utgjør forsvarsleddet hos Follobo. Forteller det neste om hva Hans-Erik Eriksen og kompani vil gjøre noe. Det siste kvarteret på AK Arena. Så skal det bli interessant da å se om de lykkes med det, eller om Bygri og Hønefoss lykkes med å utfordre det tynt besatte forsvarsleddet til Follo da. Og Williams plusser på nok et mål, og
avgjøre kampen definitivt. Alvar Simonsen. Tveter nede for å møte, ligger ikke der oppe som spydspiss som han kanskje bør gjøre nå. Rask ser etter Ruud Tveter, får han, men med ryggen mot mål. Han søker støtte i Rask igjen. Så er det alt for trangt der inne til å holde på med det småspillet som Rask legger opp til. Radum vil ha mye ballkontakt tydeligvis. Vestvatn og det klumper seg nok en gang inne i midta. Der har Kristoffer Hai og Thomas Båtnes Bråten veldig, veldig god kontroll etter hvert. Vestvatn, det er på kanten, de må prøve å komme seg forbi, og så ser han etter hjørnet da, Øystein Vestvatn, borti et Hønefossbein på veien, og dermed hjørnespark som Robin Rask er kjapt ute for å ta. Hønefoss henter alle tilbake inn i sin egen boks nå. Utoverskrudd fra Rask. Din William Warshaw. Ruud Tveter har voldsomt mange mellom seg og målstreken. Og selv om det gjør arbeidsforholdene til Tarjei Aase Omenås vanskelige, så er det vanskelig også for Ruud Tveter å få ballen frem. I alle fall hvis den skal holde den såpass langt nede at den kan komme seg inn under tverrliggeren. Dermed så vinner Hønefoss, og Aase Omenås godt med tid. Og så nok en gang viser han autoritet. Så kommer Kristoffer Lindqvist opp fra sin backposisjon da. Løftet inn. Bra gjort av Rashid. Vestfarten og frem til Ruud Tveter. Her kommer muligheten kanskje. Og det er veldig bra gjort igjen av Tarjei Aase Omenås. Hjørnespark blir det for Follo, men det gjør ingen verdens ting. I hvert fall i første omgang. Veldig bra inngripen nok en gang da av Tarjei Aase Omenås. Det foretas til bytte hos Hønefoss også. Det er Ibrahima Dramé fra Senegal. Vi får til Ibram som skal inn og spille de siste 12-13 minutter. Da er Rune Skarsfjord på plass for å gi nøye instruksjoner til Dramé. Ser ut til at Fitim Kastrati må gi seg. Ibrahimi drar med. Her er det som tar Kastratis plass. Det er umulig å håpe at det ikke er alvorlig med målskårer Kastrati. Og at han er klar igjen til kampen mot Hødd om en og en halv uke. Spark fra motsatt side. Rask.
Lars Narveien bak mål for å ta hjørnespark også fra det hjørneflagget. Det er for dårlig slått. Må få mer luft under for at det skal bli en farlighet for Terje Åse Ommenås. Foran den frisparken sluttet Alexander Tveter. Paste fælt nå for Christian Bwami å få nå. Han skyter av langt hold. Terje Åse Ommenås har problemer. De biter seg godt fast her. Det er nykommeren, svensken Bajrovic, som avslutter via en Hønefoss-spiller. Begynner å bli bittelitt rannpannet der bak nå. Vestvatten. De bruker støtte. Starter helt på nytt igjen bak hos Torstein Mjønner. Kjappe beina Christian Bwami, og så skal de presse det gjennom midta, og der er det for trangt. Veldig merkelig at de ikke har innsett det for lenge siden. Kristoffer Lindqvist. Kevin Bygre. Og så er det et fint samspill mellom Bygre og nyankomne Bwami, men det er blåst. Bygre over ende. Han kanskje er raskt tilbake på beina. Nå er han allerede. Så vil Bygre. Målet Tippeligaen og Jogosligaen, Ranheim Levanger. Der har Ole Vanger utlignet til 2-2. Som Kevin Bygreda kan avgjøre det! Men via Jonathan Rashid så setter han ballen ikke i mål. En hjørnespark for Christian Aas og Hønefoss. Det var så nok god tid her nå. Levanger altså utlignet ved Ørjan Hopen. Det betyr at Levanger ikke er medlem av 24-poeng-klubben lenger. Dette på 25, tredje sist. Fire lagere nå på 2 poengs forskjell. Og så er det 5 poeng da opp til Follo. I Tippeligaen så har Molde økt til 4-0. Mot Tromsø. Utskårer der er Ola Kamara på straffespark. Robin Rask. Og der kommer reduseringen da! Og det er altså 7-8 minutter igjen på Aka Arena. Absolutt mulighet for noe til å gjøre noe med det. Tid igjen. Litt kjapt der for å se hvem som er sist på den ballen. Men uansett så er det mål, og det er altså i det
40. Minutt av andre omgang. Og det blir fem veldig spennende minutter dette her på Aker Arena. Både for I med hjerte for Hønefoss. Og for Follo også. Det var nyankomne Admir Bajrovic som var sist på ballen. Han var også veldig ivrig på å komme I gang igjen. Det skulle da også bare mangle. Inne I kampens fem siste minutter nå. Det kommer til å bli et kraftig press fra Follo. Vi ser om Skarsfjord og kompani styrke det bakre leddet. Ser ut som Miguel Amutenya holder på å gjøre seg klar. Nok en forsvarsspiller det fra Namibia. Det kommer til å bli ensidig den veien nå. Drami er det som bryter, får med seg Hæstad. Skyt selv, dra med, men Jonathan Rashid med på den avslutningen. Nært ved 3-0 og fullstendig spikeren I kista, men så kommer altså reduseringen I stedet for fra Follo. Ryd Tveter får snudd seg opp, bit seg fast der inne, Robin Rask. Og så det Vestvatn som holder på misten utover kortlinja. Men det ender med innkast for Hønefoss. Det klart da for Miguel Macardo Hamutenya. Utland vil at bytte skal komme med en eneste gang. Skarsfjord sier den. Det bestemmer seg I trenerteamet hos Hønefoss. Hvem som bestemmer og hva som bestemmes. Gult kort til Den Lindqvist for uttaling av tida. Forvirring her når det gjelder bytte nå. Amutenya inn og Christian Aas ut. Et klart defensivt bytte da hos Hønefoss. Amutenya går ikke inn I noen forsvarsfirerposisjon. Legger seg litt foran der Namibien. Ser vi aksjonen her med nummer tre på ryggen. Som det et rent bytte med Christian med Christian Aas, ja. Her har vi Amutenya. Godt driv. Det ikke mange med å hjelpe til fremover, og det kommer det ikke å være heller I sluttminutta. Knappe to minutter igjen av ordinær tid nå. Veldig nerve I det som skjer på Aker Arena akkurat nå. Livsviktig, hvis man kan bruke slike ord for begge lag dette her. I alle fall for Hønefoss. Dette her liksom det siste håpet da. Uten tre poeng her I dag så det virkelig, virkelig kjørt. Med tre poeng her I dag så blir det mye inspirasjon og
lettere å gå til verke for å prøve å dra dette videre mot Hødd om ei og ei halv uke. Kommer Skogmo og Follo gjennom på høyrekanten. Det er panisk i Hønefoss-forsvaret. Så ligger de strødd, blokkerer, offrer seg noe Hønefoss-spilleren. Jens Skogmo, kapteinen, løfter inn over alt og alle. Og der blåses det frispark, fordel Hønefoss. Stilles opp på straffemerket der. Dommeren da så den andre veien, gir et gult kort også til Halvor Stormoen Raddum. Fikk ikke helt med meg hva som skjedde i forbindelse med det. Fire minutter lagt til. Vi i gang med det første tilleggsminuttet allerede. Og Hønefoss skal foreta et nytt bytte. Det Ismail Kutin. Kukin Ismaili, for å være helt rett, korrekt, som gjør seg klar. Den ballen har vært over kortlinja, sier assistentdommeren. Jørgen Rønning Valstadsve. Nå til han, og dermed så går det noen ekstra sekund. Kukin Ismaili. Og ut med Kevin Bygre, som altså skåret det viktige 1-0-målet, og som har gjort en bra kamp på topp for Hønefoss. Har plaget Follo-forsvaret i stadig større grad, Kevin Bygre. Vi prøver å tre den gjennom i midten igjen. Skjønner ikke at vi ikke prøver å utfordre rundt i større grad enn de har gjort. Og godt se fast i den sekken gang etter gang etter gang for nå. ...7,5 minutter spilt på Aker Arena. Det betyr 1,5 minutter igjen. Men da har vi foretatt et bytte også i tillegg. Det kan bli mer enn de fire minutter også fra dommer Mats Andreas Alsen. Bruker de veldig god tid på alle situasjoner her, selvsagt. Så står det fortsatt 1-2 mellom Brynne og Jerv, og det står 2-2 mellom Ranheim og Levanger. Vi har runda 48 minutter inne i det siste tilleggsminuttet, men som det heter altså, minimum 4 minutter. Løftes det inn i farlig område. Stusses altså! Og det millimeter unna at Follo-spilleren får en fot på den ballen. Millimeter unna en utligning der for Follo. Ismaili er det som ikke greier å få kontroll på ballen. Det er sekunder igjen av tilleggstida. Follo-Ralsen har ikke begynt å se på klokka si enda. Kan bli en mulighet til for Follo. Men oppspillet får upresist, sett fløyta i munnen, og blåser! Det er over på Aker Arena! Hønefoss 2,
Follo 1. Det håp in the hanging snore, som han Samuelsson egen I sin tid. Selv om det fortsatt veldig, veldig langt opp for Hønefoss sin del, så det mulig. Om en og halv uke så skal de til Ulsteinvik og prøve seg mot Hødd. Det blir selvsagt også et to be or not to be oppgjør for Follo. Så det langt ifra trygt. De ligger på den første plassen over de fire som ligger på nedrykk akkurat nå. Og det blir tøffe tak I oppgjøret mot Åsane, mot Bryne, mot Levanger og Jerv. For Follos del også. Vi skal få med oss ett av målene. Det viktige 1-0-målet. Her ser vi reduseringsmålet til Bajrović. Men hvis vi vend med teknikken nå, så skal vi se om vi får med oss Bygres mål. Men det ser ikke sånn ut at vi det. Så da, vi skal prøve en gang til. Og se om den vil være med oss. Her nok muligheten til stede. Det 2-0-målet til Fitim Kastrati. Vi får med oss. Det var veldig, veldig viktig det for Hønefoss. Etter at Kevin Bygre minutter før hadde gitt hjemmelaget en 1-0-ledelse, så doblet altså Fitim Kastrati-ledelsen på dette skuddet. Da hjalp det lite av Admir Bajrović, reduserte 5 minutter før slutt. Alle 3 poengene har blitt værende igjen her på Hønefoss. Hønefoss 2, Follo 1. Takk for oss fra Hønefoss denne søndagskvelden.